Og her mer musikkglede fra 1978. Disco-gigantene i 1978 er Bee Gees, som kan notere seg for 4 gigantiske hits, hvor 3 er hentet fra Saturday Night Fever med John Travolta. Diskofeber i Norge. Skal dere ikke glemme at vi har alltid bruk for å lære en dans som heter vals. Og det kommer dere til å huske kanskje at jeg sier når dere er blitt gamle. Er året hvor også andre artister vil surfe på discobølgen. Å kombinere New Wave og Disco på sin debutplate. Men alt er ikke Disco. Danske Gasolin med Kim Larsen i spissen er superpopulære og har ikke mindre enn 4 album på listene i Norge i 1978, inklusive 2 live-album. Tidig Norgesvenn noterer seg for sin første hit, og den er svær. Og de britiske øyer gir oss også en av poppens mest særegne stemmer. Slutter med en klassisk one-hit wonder med en oppløftende melding.